Ja, da har vi en liten unboxing av Civilization 6, 25th Anniversary Edition. Vi ser hva som er i denne pakken. Ikke veldig stor, men den er litt sånn, ja, samme størrelse som gamle spillcover var, som standard, kan du si. Så det er bare litt vanskelig med ei hånd. Ikke noe inni der, nei. Det er greit. Et kart som lå litt bredt da. Og selve DVD-en. Og ei bok. Civilization Through the Years. Og den berømte samlingen som har vært annonsert litt av en. Så coins, det er mynter fra hvert spill i serien. Skal jeg bare prøve å pakke de her litt opp. Det er faktisk ganske god kvalitet på det her. Den duken her. Det er fint, fint tøy. Og passer stort. Veldig stilig, passer i den serien som Siva God. Boka. Hei, Sid. Han smiler bestandig, han er fyren. Fine artworks. Den skal jeg kose meg med. Og så myntene til slutt. Her må han nok jukse litt med videoen. Bare juksa litt, og pausa videoen og brukte to hender, for det her var vanskelig å få ut. Det er fortsatt vanskelig å få ut. Men de myntene her er faktisk ganske stor, ganske tung. De kjennes bra ut. Veldig stilig. De kjennes ut som ordentlige mynter. Det er ikke bare noe plast, det er metall. Legg den på plass. Da har vi, som sagt, de myntene. Vi har den boka. Vi har det kartet og DVD-en og boksen. Det koster jo og vel egentlig bare 150 kroner mer enn den vanlige deluxe-utgaven. Så for det så er det absolutt verdt det for de som er interessert i sånne her.